se kantina, da. Ja, jeg er down, altså. Men bro, sjekk nesen der, da. Men, jeg vet du ligger med halve skoene allerede. Ja, no shit, da. Men kanskje du burde vurdere en fuckings glow-up, da. Så da puller du kanskje noe jævlig med bitches, da. Hva mener du, mann? Ikke la som om du knurrer så mange. Ja, da vet jeg, jomfru. Ja, du skulle bare visst, men uansett, hvis vi hadde spurt, hvis vi hadde spurt noen som kjenner der dama der, så hadde vi garantert finnet ut at hun er skikkelig hora. Hva skjer, Kaja? Ja, men ikke hør på han. Han vet ikke hva han snakker om. Du ser bra ut. Det er lett for deg å si. Du er perfekt. Alle vil jo ha deg. Nei, ikke tenk på det skittet der. Og i motsetning til de gutta, så er du jævlig flink på det du driver med. Du aner ikke hvor mye jeg misunner karakterene dine. Du kommer få akkurat den jobben du har lyst på når du er ferdig på skolen. Og vi begge vet at de gutta gjør ikke det. Du har rett. Takk, Ingrid. Ingrid, ikke sant? Ja. Du vet at timen har begynt? Å ja. Ja, så hvis du er fort der da, så går det sikkert bra. Ja. Ja, gutter, hva tenkte du om mabon vi fikk spansk med i dag? Nei, nesten alle ser ut som Grinchen, ass, men hun Ingrid er ganske bad, da. Faen, jeg er enig, ass. Ja, men Kasper, hva tenkte du da? Hva rater du hva jeg har? Nei, jeg tenker ikke så mye på sånt, ass, men hun er ikke så ille, liksom. Så du sier at du hadde knullet den jævla flodassen der? Nei, ok, jeg sier ikke det, ass. Jeg sier bare at jeg ikke rater jenter på utseende, liksom. Ok, da, men du hadde dabbet seg Ingrid, ikke sant? Nei, vet du hva? Dette er greit, ass. Dere får kose meg og rate jenter, men du ser det i spansken. Men bro, er du faen meg gay da, eller? Jeg er ganske hetero, ass. Ja, har du liksom dame, da? Ja. Og jeg tror ikke du kan få bruk for den pakka der en til en sum, måten dere to snakker om jenter på, ass. Hva faen er hans problem? Så, nå er virkelig her skjermturen. Nei, bro, du hadde faen meg rett, jo. Bro, hva faen, mann. Men jeg pakka ned da en slag. Se her, jeg sverger, altså. Jenter som det der, de har faen meg den advantage til å bare dra hver enn de vil, altså. Fy faen. Tror du vi kommer til å være litt alene, eller? Ja. Bro, så jeg betta 100 kroner på at det kommer til å være en annen kar som står med henne i morgen. Har du sett Instaen hennes, bro? Hun er faen meg bad, bro. Det er sykt. Bro, stakker du på Insta? Det er jævlig sykt, bro. Selvfølgelig. Faen, jeg sykt. Hei, Ingrid! Ingrid, hvor mange følgere har du på OnlyFansen da? En brorsa lurer på om det er noe verdt å pay for. Nei, ikke her, altså. Du, jeg tar faen hvem du tror du er. Med måten du snakker på en dama mi og andre folk, kan du drite i. Du og fuckboys-kompisene kan nå bare fuck off. Det har blitt alt for vanlig hvordan utseende er grunnlaget til hvordan mange jenter blir pratet om og definert. Spesielt av gutter. Og vi kan være enige om bare én ting. Det er på tide at vi innser hvor galt ungdomssamfunnet vårt har blitt. Hun er ikke det du definerer kroppen henne som. Om hun kanskje virkelig er det, så må du skjønne at det er mest sannsynlig på grunn av deg.